Soria Moria gjelder for 4 år. Man kan få en ordning som gjør at vi får til bedre utlønn. Det spennende med kunnskap er at vi vet ikke hvor den bringer oss. At forskning er med på å forme samfunnet vårt er avgjørende for nær sagt alle oppgaver vi skal løse. Jeg er opptatt av både at vi skal bruke mer penger på forskning, men også at vi hele tiden skal opptatt av at kvaliteten er god nok, at vi får det igjen for det som vi ønsker. Og Norge bruker mye penger per innbygger på forskning, men vi er ikke like gode når det gjelder for eksempel publisering av vitenskapelige artikler. Ja, jeg er opptatt av at det er et samspill, både at staten og myndighetene er ansvarlig for å skaffe nok penger, men at forskningssektoren er ansvarlig for hele tiden anstrenge seg for å sikre god nok kvalitet. Begge deler er viktig. Men for å lykkes med å virkeliggjøre regjeringens politikk og viktige mål for samfunnet, de globale utfordringene, veksten og kvalitetsutviklingen i velferdssamfunnet, verdiskapingen over hele landet, så betyr det at vi må drive med utdanning og forskning. Fornyings- og administrasjonsdepartementet, vår kirkedepartement heter det forresten nå, har nylig fått gjennomført eller publisert en innbyggerundersøkelse. Og det er høy tilfredshet blant innbyggerne med utdanning, særlig høysamfunnet. Det er bare vinmonopolene som skårer høyere på hva folk er tilfreds med i nærmiljøene. Og 70% av de spurte har et positivt inntrykk av høyskolene, og nesten like mange et positivt inntrykk av universitetene. Og det er en veldig god ballast å ha med seg at det er så mange som er enige med oss i at dette er et viktig satsingsområde.